never breathe in. Så skal du trekke deg? Her står mamma og vasker. Og så har jeg fått meg mikrobølge an. I'm biding my time, I hope that it ain't so. Facing the truth, the eye of the needle. And even if we're not solving this riddle, there's no taking back all the deeds that we've done. There's a lot that we need work. Looking back on all of the shit we've done, I cannot believe that it's been so long that we're in the eye of the needle. When you don't like or love me, I breathe it all out and I breathe in. When there is no way back in, and we are the eye of the needle. Så nå er det tirsdag 20. mars. Det er faktisk over en uke siden jeg overtok leiligheten, og jeg liker rart enda. Klokka er 8:45 cirka. Jeg har vært så sliten i dag. Vent litt, jeg må skru ned lydene. I dag så har jeg vært på skolen, og jeg har ikke startet 8 før i dag. Altså, ja, på mandag startet jeg 10:45, ikke sant? Og jeg er så sliten, jeg husker liksom ikke hva jeg gjorde, om det var i dag jeg gjorde det eller i går, fordi jeg føler dagen har vært så lang. Ja, altså nei. Nå har jeg endelig fikset vaskemaskinen. Jeg husker ikke om jeg sa det i går, for jeg husker jo ikke en dritt når jeg har vært våken så lenge. Og jeg har liksom gjort så mye hele siden jeg flyttet, så dagen har vært så sykt lang, og det har vært jæskla deilig, for jeg har vært så sliten jeg har lagt meg. Og det er liksom sånn, åh, sovne med en gang, og det er bare helt kanon. Utenom i går, for julet snorket som en gris. Men vaskemaskinen i går, den streika. Jeg skjønte ikke hva problemet var, for den funket ikke. Jeg ble sånn der, åh, husmor-instinktet. Altså, jeg fikk sånn husmor-angst. Jeg ble helt sånn der, åh, panikk. Og da skjønte jeg ikke en dritt. Jeg ringte mamma og pappa, og jeg bare, hallo, vaskemaskinen funker ikke, det og det og det. Og så var det noe løst i vaskemaskinen, og så var det en propp. Og jeg bare, åh, så pappa kom i dag og fiksa det. Og det var jo egentlig ikke stor greie enn å fikse, for det var bare at jeg ikke hadde nullsett den. At jeg hadde resett den. Man må gjøre det noen ganger når den henger seg opp. Og så har vi hengt opp bilder, som dere kanskje ser her og der borte, og det har jeg egentlig vist. Og så hang vi opp rommet som jeg vist. Så mamma, hver gang hun kommer i, så skal hun alltid drive og vaske så fælt. Jeg er ganske flink på å vaske egentlig, synes jeg selv. Men hun er veldig snill og som gidder å vaske for meg. Og ellers i dag så har jeg vært på bussmøte. For nå er det jo snart slipp med bussen. Så vi har en del ting vi må få gjort. Før den tid, jeg snakker egentlig ikke så mye om russetida på YouTube. Dere må bare si frem, dere vil at jeg skal snakke mer om det, men jeg er egentlig ikke så russekåt, om jeg kan si det sånn, at jeg tenker liksom ikke på russetida hele tiden. Og jeg synes det er veldig gøy, jeg gleder meg veldig mye, men jeg er sånn der, noen er litt mer gire enn andre, og jeg er litt sånn der nede, men det blir sykt gøy når vi får startet, tror jeg. For jeg har jo gledet meg her til siden jeg var liten, liksom. Hva annet har jeg gjort i dag? Jeg har laget middag. Da lagde jeg kylling, så jeg kuttet det opp i sånne strimler. En kyllingfilet, og så 4 asparges og potetbåter. Så jeg har mer igjen av de potetbåtene, så tenker jeg skal ta dem på skolen med. Det var veldig godt, det var liksom med hvitløk og sånn da. Faktisk ganske sunt, og det har jeg lov for meg selv, at når jeg skulle flytte for meg selv, skal jeg lage sunn mat, fordi når jeg var hjemme fikk jeg liksom det jeg fikk servert, og mamma og pappa er jo ganske lei. Lei å lage mat, og hadde dårlig tid, og da blir det liksom for pølser eller pizza, og det er jo litt mer variert enn det, men liksom. Og så har mamma, jeg har fått meg mikrobølge om, som er veldig deilig. Ja, altså da, jeg har liksom ikke sagt det til mamma og pappa, men jeg synes det er veldig rart når de drar, egentlig, eller jeg har vært hjemme og hentet ting, for det er sånn, ok, nå drar jeg til mitt nye sted der jeg skal bo uten dere. Veldig rart, og jeg får liksom klump i magen, men, åh, det er liksom sånn der, åh. Jeg tenker at jeg skal uansett flytte en gang, og da er det jo, hvorfor ikke gjøre det nå? Litt sent å angre nå akkurat. Det er litt sånn ekkel følelse, litt sånn rart, og litt sånn, jeg får litt hjemlengsel. Ikke når jeg er her alene, men når jeg akkurat, når de akkurat har vært her.
Eller omvendt. Men heldigvis så går jeg jo på skole i Re, så da er jo 5 minutter unna skolen så bor jeg, eller bodde jeg. Fader, det er rart altså. Jeg skal jo få lov til å sove hjemme og sånt, og liksom hvis jeg ikke vil være her en kveld, så kan jeg jo bare dra hjem. Og det er jo mye lettere å dra, det sa den jo nå, at det er jo lettere for meg å dra på skolen hvis jeg bor hjemme. Så det er jo bare for meg å dra hjem liksom og sove der. Men jeg venter meg mer til på en måte følelsen av å ikke bo hjemme nå, og det er mye bedre, men det er veldig rart, fordi jeg har alltid vært veldig selvstendig av meg, og det har liksom mamma og pappa sagt lenge, at jeg er veldig flink til å på en måte fikse ting selv, jeg har ikke lyst på så mye hjelp, og jeg har på en måte utforsket livet mitt alene, holdt jeg på å si. Jeg er veldig glad i å bare gjøre det selv, og finne ut av det selv, og være selvstendig. Jeg vet ikke, jeg bare liker ikke at folk skal henge over meg hele tiden, det er veldig irriterende. Sånn som å hjelpe deg her, det setter jeg kjempepris på, det er ikke sånn jeg mener sånn. På en måte å bli lært opp hele tiden, jeg blir sånn, åh, kan jeg bare finne ut av det selv? Men på en måte hvis du tenker sånn, hele voksenlivet mitt har jo startet veldig tidlig i forhold til andre på min alder da. Altså ja, mange av vennene mine har jobb og tjener egne penger og sånt, men når jeg begynte å tjene penger på YouTube, så opprettet jeg jo enkeltmannsforetak, som er på en måte et firma, og det er jo veldig sånn, det er ikke mange som gjør det i en alder av 17, var jeg da. Og på en måte, nå har jeg jo sånn at jeg betaler forskuddsskatt, betaler moms, liksom sånne ting som folk som jobber på Meny kanskje ikke må betale da, for det går jo trekt av lønnen av dem, men på meg så må jeg få faktura og betale det selv. Skifter og sånt, og så i tillegg så bestilte jeg meg faktisk, så kjøpte jeg meg leilighet. Det er veldig stort for en 19-åring å kjøpe seg en leilighet. Når den går bare i 3. klasse på videregående, altså jeg tenkte sånn, åh, de er sykt store, 19 år liksom, når jeg var yngre, men nå er det sånn, ok, jeg er ikke så veldig stor av meg, det er veldig mange som bor hjemme til de blir sånn 23. Jeg følte det var det jeg trengte, og jeg ville bo alene, og for å kunne jobbe bedre, og her er jo nett, jeg vet ikke om dere har sett det, men jeg har på en måte kunnet laste opp mye bedre på grunn av. Så ja, det er egentlig bare det jeg skulle si, jeg har på en måte har vært glad for det her lenge, men det er veldig rart i starten. Jeg begynner å bli vant til leiligheten. Det er jo litt sånn, ok, her bor ikke jeg, men så gjør jeg det liksom. Så jeg tenkte å svare litt kjapt på noen spørsmål som har kommet ut. På de flyttevloggene jeg har lagt ut nå, så skal jeg bare gå gjennom YouTube og se. Når kommer resultatet? Jeg har veldig lyst til å ha room tour, eller det heter ikke room tour, det heter apartment tour, altså leilighetsvisning. Fader, hvordan sier man det her? Leilighet tour. Men jeg er veldig usikker på når jeg kommer til å ha det, på grunn av jeg vil bli 100% ferdig før jeg på en måte legger ut noe om det. Leier du eller har du kjøpt? Jeg har kjøpt, og grunnen til det er fordi det lønner seg egentlig for meg å kjøpe, på grunn av at utgiftene mine i måneden blir på leiligheten da. Akkurat det samme som å leie, og det er mye bedre på en måte å ha en leilighet selv, hvor du på en måte bare kan gjøre hva du vil i den leiligheten, og henge opp hva du vil. Bortsett fra leying, så kan du på en måte ikke, jeg vet ikke om du kan male så mye, men jeg kan i hvert fall gjøre mer her, og det blir på en måte mitt, i stedet for at jeg skal bare leie. Hvor langt er det der familien din bor til leiligheten din? Altså, jeg har flyttet til Tønsberg, som er en by i Norge, i Vestfold. Og jeg bodde i Re, så det tar 20 minutter å kjøre hjem. Så det er ikke langt i det hele tatt, det går veldig kjapt. Kanskje 15 minutter, faktisk. Hvor er sofaen fra? Vet du hva, det vet jeg faktisk ikke. Jeg kjøpte den brukt på Finn, men den var fra noe dansk merke. Tar du med deg kattene dine? Vet du hva, jeg skulle gjerne ønske det, men når man har katter på en gård som er vant til å være ute når de vil, og inne når de vil, så kan jeg ikke ta en ute-innekatt til å bli en innekatt. Det er på en måte tortur i mine øyne å få en katt til å bare være inne hele tiden. Eller eventuelt da gå med bånd ute, noe jeg er imot på katter. Ikke at det er noe feil, altså har katten vokst opp med å gå i bånd, så er ikke det noe problem, men min katt skal ikke gå i bånd. Og jeg tror det er de spørsmålene jeg tar i denne vloggen her. Og så må jeg bare si at de bildene jeg har her, og har hengt opp nå som jeg viser det, er fra desenio.no. Og det er et samarbeid, så jeg har fått de, i hvert fall de stua her nå som jeg har vist, har jeg fått av desenio.no, og det fikk jeg for et par måneder siden, men jeg ventet med å, eller vi ble enige med å lage video når jeg flyttet. Og om dere vil ha like posters, eller med rammer eller uten, så er det bare å gå inn på desenio.no, så er det masse, og det er ikke dyrt i det hele tatt, som jeg synes er veldig bra. Så ja, nå skal jeg egentlig bare chille resten av kvelden, og slappe av, og så snakkes vi når det skjer noe mer i leiligheten. Hei! Nå er det faktisk 3. april. Ok, hvor ble jeg siste dagen? Altså, ikke spør. Neida. Jeg har flyttet en del og sånn av kamera, fordi det har vært veldig sånne små ting som jeg ikke har trengt å filme. Så har det skjedd veldig mye i påskeferien. Så har jeg vært syk forskjellig, men jeg skal gi dere en liten overview nå. Hvordan det ser ut. Så her
har jeg fått pulten min. Nå ser det ekstremt rotet ut, for jeg har ikke ryddet en dritt. All sminka mi ligger rundt her. Har ikke fått puttet de, fordi jeg skal putte de i disse skuffene og maskerer. Så det kommer ikke til å se sånn her ut. Og her, det her tror jeg egentlig bare ser ut som det vanlige, egentlig. Her, så fikk jeg to puter i dag av tanta mi Trine, så tusen takk, de var kjempefine. Og her er jo da TV-en. Så har vi hengt opp den her, som jeg tror jeg har vist. Jeg er veldig usikker. Og så bla bla bla. Så har jeg hengt opp dette med masse bilder og solbiler og sånn. Og her på kjøkkenet så ser det jo ikke så veldig ryddig ut her nå, men det er i hvert fall sånn her ut. Jeg har fått kjøpt litt mer sånn salo og ting, og her oppe ser det ut som det samme. Ja, og jeg har fått noen mikrobølge om. Jeg vet ikke om jeg har sagt det. Jeg husker faktisk ikke hva jeg har sagt sist. Soverommet, så jeg nettopp driver og rydder litt her, men jeg har i hvert fall hengt opp disse to bildene her. Og den der. Jeg har fått stablet litt nedi her. Så jeg har til og med fått inn den her, og den tror jeg ikke jeg skal ha. Jeg tror jeg skal kjøpe en til sånn her. For da får jeg plass til alle klærne mine. Og nå så ser den da bare stygg ut i veien. Som jeg satt jo opp, og dere ser jo det at det er liksom litt vanskelig å få klær inn her. Fordi det... Åh, nei. Det bare ser ut som et kaos, egentlig. Her så ser det sånn ut. Nå er det ikke ryddig her heller, fordi jeg fikk dette av farmor. En sånn, og en sånn statueskulpturting. Pynt, og så fikk jeg den. Og en liken her, så jeg bare vet ikke helt hvor jeg skal ha det enda. Og her har jeg nettopp klesvaska blitt ferdig. Den første klesvaska jeg noen gang har tatt. Og det som var så morsomt var at... Oi, Gud. Det som var morsomt var at... Jeg skulle sette på denne her i går, så glemte jeg å skru på vannet. Det var jo dritsmart, Amalie. Men nå så har jeg tenkt til å støvsuge. For jeg begynte litt i sted, så fikk jeg besøk. Så jeg fikk ikke gjort det ferdig, så jeg tror jeg bare lager en sånn recap at jeg driver og støvsuger hele heimen. Så. Litt, så det trengtes. Det var støvt her. Så skal jeg se hvordan det gikk å vaske disse klærne. Kjøpte meg, eller jeg fikk av mamma, et sånt tørkestativ. Vi får se da. I know the way this goes. I try to stand tall with nothing to lean on. All quiet and still, an echo that goes on. And I'm not taking back all the deeds that I've done. There's a lot that we did wrong. Looking back on all of the shit we've done. Gutta mine, jeg tror trusene mine ble vasket med litt for høy varme. Fordi mamma sa jeg skulle ta den på 60 grader. Og så kom faren min litt og sa, nei, du må ikke vaske truser og sokker med 60, du må vaske de på 40. Og så ble jeg sånn, fader, men mamma sa det i hvert fall. Vi får se, de så litt slappe ut i fisken, men jeg vet ikke om det er normalt. Skal jeg fikse og... sortere i hvert fall, så jeg har fått sminka meg ned her, så jeg slipper å se på alt det rotet. Så det blir faktisk sinnssykt deilig. Sminka og sortert litt her. Og her. Her. Så er egentlig leiligheten ganske ren. Ganske fornøyd med resultatet, holdt jeg på å si. Det skal ikke se sånn der ut, men jeg må bare ha det midlertidig. Hvis ikke blir jeg stresset fordi det ser rotet ut her. Og nå tenker jeg egentlig bare å fjerne sminka og sånn der. Og så skal jeg sette meg ned og se på, Paradise. Og så kanskje redigere og så legge meg, for jeg er så sliten. Så vi ses egentlig neste gang det skjer noe.